Nå skal vi prøve å klappe I takt, for nå kommer snart Hanne og Elisabeth. De kommer snart nå, så nå skal vi klappe tjakk, tjakk, tjakk. Klapp, klapp, klapp. Klapp, klapp, klapp. Og hvilket ord passer på der? Bobby, Bobby. Hører vi. Bobby soft. More and more. Her kommer Hanne og Elisabeth. This little piggy went to market. This little piggy stayed home. But this little piggy was a boogly boogly piggy, and he boogie boogied all the way home. This little piggy went to drop his feet, but this little piggy had none. But this little piggy was a boogly boogly piggy, and he diddly ate it all the way home. I got Vi skal prøve å gå litt lenger bort her. Vi skal ta en liten runde, for jeg skal spørre dere om noe. Er det svårt å forstå norsk her I Norge? Nei, det ikke så veldig svårt. Du får snakke nå bare litt her og litt der. Ja vel, men det var jo ikke norsk, eller nei, svensk mener jeg. Det var mer norsk det der. Ja, det sunnmørsk jeg snakker nå, vet du. Jeg kommer opp ifra bygda der oppe. Ja, du det. Men du, Hanne, du kommer ikke derfra. Nei, jeg fra Haugesund, jeg vet det. Fra Haugesund? Ja, ja. Vet du ikke det, far? Jeg vet ikke det. Ja, Hanne alt fra Haugesund, og Elisabeth fra Sykkylven. Ja. Ja. Og jeg fra Tønsberg. Ja. Hvor kommer dere fra? Ja, hvor kommer dere fra? Ja. Oslo. Oslo? Ikke alle fra Oslo. Bergen. Ja. Bergen også, ja. Bra, men da tror jeg vestlendinger her også. Hanne og Elisabeth, dere skal synge en sang til. Har du lyst til det? Veldig gjerne. Får vi lov til det? Om en liten stund skal vi gjøre det. Ja, altså, nå det meg som bestemmer her, altså. Så vi tar. Men da går vi bort her, for vi skal gjøre sånn som når folk har vunnet noe I friidrett. Og I det hele tatt vunnet noe, for dere har jo gjort en fantastisk seier for Norge, faktisk. Det merker man allerede I utlandet. En stor applaus til jentene. Opp på førsteplass her. Og på opplærlig. Hei, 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 hei! Og så en til Hanne. Vær så god da. Her har vi de. Og så en til meg også da. Oi.
Den er der ennå, den. Ja. 101 poeng. Det er 101 poeng. Ja, faktisk. Men jeg har fremdeles nullen. Ja, altså, nå skal vi høre en låt av, jeg må skru om litt der. Nå skal vi synge en låt som, som vi i Norge og sikkert veldig mange utland også har hørt mange ganger. Vi har hørt den mest på norsk, men nå skal vi høre på besøk som heter Let It Swing! Yeah!